Hallo alle sammen, velkommen til Dårlige Venner podcast, episode nummer 31. Oi, du såpass. Jeg på saken, vet du. Vi har med oss I dag selveste Kenneth Stiansen fra Backbone. Velkommen. Hallo. Velkommen til oss. Jo, takk, takk, takk. Såpass må du være. Såpass må vi være. Intro, velfortjent. Dere ute med album, bare for å skyte det inn med en gang. Det allerede kommet, 16. juli. Ja. Awesome, awesome. Jeg har vært og snik, lyttet og tittet litt. Høres bra ut. Jeg ble veldig bra, faktisk. Veldig fornøyd. Ja, vi fikk snakket sammen litt tidligere også om å prøve å få dere innom her og få prate litt om det. Vi rakte ikke før. Nei, dessverre. Jeg var på turné med et annet band, og så måtte jeg tilbake på jobb. Så da ble det nå. Det sånn som resten av oss. Vi må ha en jobb siden av. Enn så lenge. Hva jobber med? Tidens kjedeligste spørsmål. Jeg jobber I kjøttdisken på Eurospar Brokelandseia. Eurospar på? Brokelandseia, nede I Gjerstad. Shout out. Ja, shout out til den. Norges største kjøttdisk. Er det? Ja. Som for real? Ja. Er det den? Kult. Ja, faktisk. Ja, det litt kult da. Norges største kjøttdisk. Det vel stik. Fun fact. Ja, det sånn det liker jeg ut. Så da har vi pratet om musikk. Hva slags kjøtt det folk spiser om dagen? Tines korteste podcast. Tines beste spørsmål. Ja. Ja, det klart det. Ja, men det, man må jo få dagene til å gå opp, så det har vært litt av det frem. Du hadde vært å reise litt over, eller? Ja, jeg har et annet band I tillegg til det her, og vi var på Vestlandet og spilte tre dager. Ja, sier du det, ja? Ja, det var egentlig veldig, veldig gøy å være med på. Ja. Navnet da? Frontbone? Nei, nesten. The Other Band. Hette det seriøst The Other Band? Ja. Ok, det nice. Så det veldig galt for meg å bare si det andre bandet. Ja. Enkelig rett. Ja, det var originalt, ja. Ja, det jo fint. Vil du aldri være første bandet? Du vil jo aldri være første bandet. Nei. Men det jeg gjør, det alltid det andre bandet. Ja. Kult. Bokstavlig talt. Ja, jeg likte den. Det fint, da. Jeg likte det, ja. Ja, det var det første gigs på en stund, eller har det vært rolig for dere også, som alle andre? Nei, Backbone siden så har det vært veldig rolig. Vi har jo drevet med album og produsert masse, og med de andre så satser de mer på å komme seg ut og spille live akkurat I perioden nå. Ja, ok. Så det ligger litt på hylla enda på Backbone-bandet. Ja, vi har en liten festival nå I august. Åh, kult. En sånn liten lokal bursdagsfestival I Risør. Ellers så satser vi på neste år. Ja, for dere Risør-band, alle sammen, eller? Ja. Lokale helter. Ja, lokale helter. Lokale ildsjeler. Ja, men det må til. Det må til. Mange gode rockerband som oppstått på bygda. Ja, faktisk. Ja, det jo det. Ja. Som regel ikke fra by, eller nå sier jeg litt for mye her kanskje, men jeg føler hvertfall at de litt for, ofte så de litt utenfor, og kommer til byen for eksempel. Ja, men det jo fordi at man jo, altså, dagene må gå. Du bruker mye, mye tid på det. Nemlig, og det nå jeg også kjent med at den som var interessert I musikk jo fra et lite sted. Så ja. Uansett, det lite. Alle steder lite der oppe I nord. Men det var også, du satt jo hjemme og klimpet på gitaren eller skrev låter, eller, og du hadde veldig mye tid til det, for det var lite andre fritidstilbud og lite annet å gjøre, egentlig. Ja, det jo det. Og hvis du skulle ut en kompis, så hadde du ganske mye tid mellom der også. Faktisk, ja. Du har jo det. Det tar tid. Og så det vel ofte sånn at alle frikerne I forskjellige bygder du kan trekke inn I storbyen, og ja. Så blir det, du ser veldig mange av dem som tilflyttere. Ja, søker ja. egne. Søker egne, ja. Ja det, mange eksempler på det, da. Det dårlig vits å bli værende hvis man skal lykkes, da, men nå jo Østland ikke så veldig stort. For min del, jeg har bodd på Østland, og det et mylder av musikere, og veldig mange prøver å følge opp og følge hverandre. Men sånn som for vår del så har vi ingen å følge. Vi bare lager vår egen stil og liker det vi gjør og spiller det vi gjør. Ja. Egentlig. Ingen lokale helter dere liksom prøver å, eller har, hva man skal si, ser opp til da?
Eller er det... Inspirasjon. Inspirasjon, det var det jeg lette etter. Jeg søker inspirasjon. Jeg husker når jeg flyttet fra... Jeg flyttet jo fra Skjetten og ned til Risør. Og da fikk jeg beskjed om at jeg må komme meg i band med Eivind Hasel. Ja. Jeg nødt til å havne i band med han. Ok. For han byens største rocker. Han, det er liksom han du må gå til. Han vet. Han kan. Er det liksom Yoda? Ja, ja, for han har vært i den harde metallscenen i alle år. Akkurat. Så jeg fikk beskjed om at du må komme deg inn på han. Mm. Så tok det vel, tre måneder, så startet vi et band sammen. Ja, hvordan gikk du frem da? Bare søket du han opp, og så stalket han en viss periode til... Nei, jeg fikk bare en forespørsel at, hei, vi skal starte opp et band, er du interessert i å begynne å spille? Ja. Ja, hvorfor ikke? Det var ikke vanskelig. Nei. Og så avsluttet vi det bandet, jeg og Eivind hadde alltid en dialog i alle år. Mm. Og så fikk Eivind en dialog med en sånn der barndomskompis. De har kjent hverandre i alle år, som tilfelligvis hadde kjøpt seg et trommesett da. Mm. Flaks. Ja. Så mora også. Så da bestemte jo de to for at nå skal vi lage hard metall. Ah. Men vi trenger flere. Og så ringer Eivind og, du, nå skal vi begynne på nytt igjen. Flott. Da var vi i gang. Da var vi i gang. Er du bassist, eller? Ja. Ja, riktig. Og han Eivind, han var? Vokalist. Han er vokalisten, ja. Det er han vi hører. Ja. Og som, er dere tre? Ja, vi er bare tre stykker. Akkurat, ja. Det er en bra trio. Stemmer det, og jeg legger noe i det at det er bassisten som regel i bandet er den galeste? Ja, det stemmer det. Ja, kan vi bekrefte, greit. Ja. Ja, men det er faktisk ofte sant. Ja, det er ofte sant, ja. Det skjer jo litt rundt omkring på kjente bandet, altså bassisten er ho, han. Ja, jeg vet ikke hva det var. Det var jo en teori det der om at det er liksom gitaristen som alltid får showet skal stå der, og så bassisten han må ta igjen litt i gang i dag. Men bassisten ser alltid kulere ut. Jeg synes det. Ja, det. Men for vår del så har du Eivind på gitar, og det er jo greit nok det, men han er også nødt til å stå og synge. Oh, ja. Og hvem er den eneste som har noe fritid til å være gæren? Jo, det er jo meg. Se der, du har rett og slett litt sånn spare time du kan fylle ut med litt craziness, og det er bra. Ekstra dype stillinger. Ja. Ja. Hvilken bassist er all time da? Det som er best? Kan man si. Eller en favoritt? Nei, altså, fra tidlig alder så var det vel Erlend Gjerde fra Stoneguard. Åh, Stoneguard? Ja. Akkurat. Jeg tenkte ikke på det i det hele tatt, faktisk. Du var ikke på den. Ja, nei, det var ikke det i det hele tatt. Det er kult. Nei, så det er... Han er brukbar, altså. Han er rimelig dyktig, for å si det sånn. Det er stilig. Jeg har kommet til en sånn der... Nei, sorry, Håvard. Håvard er det. Åja. Oh, må passe på for navnet riktig. Ja, han var det. Erlend var trommisen. Ja. Jeg har kommet til en sånn der liten rabbit hole på YouTube, hvor jeg sitter og ser... Sånne funk-bass-stil da. Ja. Litt sånn slapp og sånn, vet du hva? Det er så mye bra der ute. Ja, det er kjempebra, men jeg er ikke flink nok, så er folk der. Jeg hadde tenkt jeg skulle be deg om å liksom bare sette i gang en liten... Spiller du noen andre instrumenter, eller går det bare i bassen? Jeg er hovedsakelig bare den, men jeg synes det er gøy å bare sitte og klimpe på andre instrumenter også, men det er bare for moro skyld. Glemte jeg å si hva skiva deres heter. Unleash Hell. Unleash Hell. Ja, 16. juli. 16. juli. Folkens, dere må sjekke den ut. Jeg har også forresten på Spotify så har jeg laget en spilleliste som heter Dårlige Venner Musikk. Yes. Veldig eksklusivt, for det er kun dem som har vært gjester her hos oss som har musikk, moro. Som får lov til å komme inn på den listen. Bli begjæret sine. Av å ha ja. Inn på den listen, ja. Jeg sa det til Mattis her i en bisetning rett før podden, at om 5-6 år så er den her større enn VG-lista, den dårlige venner musikk. Det er det ettertrakta. Da vil folk komme hit og være gjest bare for å få lurt inn låtene sine. Ja, men det er viktig å sikte høyt, er det ikke det? Jo. Sikte lavt på alt mulig annet, så sikter jeg høyt denne gangen. Det er veldig viktig det. Men jeg prøvde å få has på hvilken kategori ligger dere i? Hvilken skikt ligger dere i? Ja, det var litt vanskelig for meg også. Nei, vi vet ikke selv. Det er noe metal-inspirert. Sjanger, det er jo musikk. Metal. Men snakker vi... Jeg tror jeg leste noe om dere også, dere hadde skrevet en beskrivelse. Ja, det der det stod litt trash, metal, stoner, stoner metal. Progressivt,
Ja. Det er det meste, for at vi får ikke helt bestemt oss selv, for det kommer, sånn helt ærlig, det kommer an på hvilke band vi hører på I perioden før vi lager sanger. Ja, ofte. Ja. Ok, så det går litt I hvor inspirasjonen ligger akkurat nå. Ja, mye bonder I gammel Sepultura. Ah, det kult da. Du kjent med det? Ja, Sepultura vet du om. Sepultura har du vært innom. Så mye bonder I det, og så det, kan det være noe Slayer-inspirert, og så ligger det noe I Dunderbeist, og det ligger noe I Stoneguard. Og... Ah. Dunderbeist har ikke jeg hørt. Oh, det har ikke jeg hørt på år og dag. Dunderbeist? Nei, det sånn som jeg glemte å fantes akkurat nå. Mm. Ja, det helt fantastisk det bandet. Vet du hva, det lenge siden jeg har hørt. Ja, det også bare det navnet egentlig, jo helt magisk. Ja, men dem, det en nydelig navn. Det fantastisk. De ganske store, dem, siden man har hørt om dem. Ja, så, ja. Det liksom, at du også har hørt om dem. Jeg tenkte det var noe jeg har hørt I forbifart. Jeg har jo hørt på den her type musikk da I ganske mange år nå. Fanget med meg en del sånne mer eller mindre kjente band. Mm. Hvis du fanger dem opp, da... Da de litt kjent. Da de lykkes. Ja, du liker jo metal, du også. Jeg liker metal, også, men jeg ikke på samme nivå som du, tror jeg. Eller det vil si, jeg liker nok på samme nivå, men jeg ikke så bevandret I, innenfor den sjangeren som du Nei, du var også interessert I andre ting. Ikke, yes, riktig, det jeg ikke skal prøve her. Jeg likte annen musikk også. Ja, jeg var, når jeg vokste opp på tidlig 20-årene, så var jeg veldig ensporet, altså man har en tendens til å være. Ja. I hvert fall I metalmiljøet og sånn, hvor du, altså hører du, det litt for soft, så får du nesten kjeft når du drar ut, ikke sant? Ja, ja, og så skal det bare gå hard og hard og hard. Helt dyktig, det skal det. Mens jeg hørte Rammstein og Spice Girls om hverandre nesten sånn, nemlig. For å sette på spissen. Ja, men det fint det. Ja, etter hvert som jeg blir eldre, så har jeg vel skjønt det, at det finnes faktisk mye bra musikk der ute, hvis man bare tør å, å høre på det rett og slett, og slippe det til. Så egentlig alle som... produsere noe av seg selv som klarer å lage noe som fenger, eller som I det hele tatt et snev av bra, så synes jeg det imponerende. For å se hvor mye jeg jobber. Det mye jobb å lage en skive, lage et album. Ja, vi har vel brukt et år på det, cirka. Ja. Vi tok vel opp første låta sommeren I fjor. Ja. Har dere musikkvideo? Ja, vi har en musikkvideo liggende på YouTube til den låta som heter Hate Us All. Ja, stemmer det. Den var sånn, den var litt artig. Den ble også ufattelig bra. Ja. Det har ikke skjedd jeg skal se. Ja, du får slenge den opp på, den på YouTube. Ja. Så jeg var og sjekket den ute. Den hadde... Så der fikk vi hjelp av medialinja I Risør. Åh, nice. Ja, Collab. Stemmer det. Nå er det noen dager siden jeg så den, men jeg prøver å huske hva som skjedde. Det var et eller annet point der. Det var en dude som truslet rundt, eller kom inn. Hele poenget at det en sånn der, at det et internett-troll som ender opp død. Ah. Spørsmålet liksom tok han livet sitt selv eller ble han drept? Det liksom det store spørsmålet her. Det det ingen som vet. Var det en etterforsker eller noe som var gikk? Ja, det var det som kikket litt på. Det var litt funnig. Ikke noe spoilers her nå. Nei, Mathis har ikke sett den enda. Jeg tok og spørsmålet igjennom den skiva et par ganger I går, som jeg sa også. Det var mye kult. En Backbone-låta. Heter Backbone. Den var awesome. Den ble ordentlig bra. Ja, jeg synes den ble stilig. Det faktisk en av de låtene som vi vurderte om vi skulle ha med på skiva eller ikke, under innspillingen. Ja, og så... Nei, vi bare ble ikke fornøyde helt. Vi følte at det manglet noe. Så han, Eivind, tok og heiv inn masse forskjellige riff og sendte det til produsenten, som bakte det her inn I en sånn merkelig kake, og så... Vær så god, tilbake. Det også sånn, da. Så ga bare ingrediensene, og produseren baka litt. Ja. Ja. Vær så god, kake. Ja, han flink. Men du hører stadig vekk det at det låter som, liksom, om de flapper med inn på albumet eller ikke, det liksom litt I grenseland også. Ok, vi tar den med, og så det kanskje den største hitten man har. Ja, faktisk. Det litt sånn... Det var en annen også, jeg ble fullstendig tatt på senga. Hva den heter? Demons. Oh. Ja, den synes jeg var bra den også. Yes. Ja, men jeg ble litt tatt på senga, for jeg synes den ble litt, den var litt annerledes. Ja, den veldig annerledes. Det jo en av de første låtene vi lagde. Det det, ja? Så da var vi I Vakeland med egentlig bare det som ble kjent med hverandre som musikere og alt mulig sånt nå. Mm. Og så begynte, så hadde Eivind et sånn gitarriff som vi tok over på bass, som ble introen. Ja. Og så bare eskalerte det med masse forskjellige ideer som... Jeg ble kastet frem og tilbake. Ja, det var litt stille, for den... Nå vet jeg ikke om det, hvilket spor det om det det neste siste eller siste sporet på albumet, men den lå langt nede på, ja. På den lista I hvert fall, av de nye låtene. Så jeg hadde liksom hørt igjennom alt sammen, og så kom jeg til den, og den var egentlig noe helt annet. Da fikk jeg høre mye mer av
For det har bare han som synger hele veien der, eller? Ja. Ja, han har jo mange flere register å spille på her når det, ja, han har det. Kommer til den låta. Så har det vært veldig mye en stil på vokalen i alle fall gjennom hele albumet, og så kom jeg til den, og det satt meg litt ut. Ja. Men det liker det. Så det starter jo å bli satt ut, og bare, oi, ja, kult. Den måtte jeg høre to ganger, bare for å få giffen i det. Men utrolig artig album, jeg synes det... Jo, takk. Ja, bra groove. Synes det litt stilig, litt trashy, som vi sier. Ja, om det ble det. Han behersker den vokalen veldig bra også. Ja, han blitt veldig flink. Ja. Det noen har, det sånn, ja, jeg skulle ikke si, det selvlært, men du får kanskje ikke så mye sånn skole for... Jo, da, det finnes haug av greier du kan se og lære og sånt, men han bare begynte med det. Han bare begynte med det. Ja, jeg vet jo, du kan jo stå liksom og ha sånne opera-greier, la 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 la. Men har du en sånn her egen growler, ikke growling, men han synger jo veldig, veldig mørkt da. Han går så mørkt, jeg forstår ikke hvordan han får det til, men... Ja. Jeg blir så fascinert av folk som klarer skikkelig mørkt, for du har jo en viss eget register som kommer, ok, dit kjær jeg, og når det skal lenger ned, så blir det bare, ja, ikke noe. Så har du den som bare gjør det rent og mørkt og mørkt og mørkt, og da sånn, ok, jeg imponert. Men jeg blir ganske lett imponert av sangen da, når jeg dårlig til å synge selv. Så det jo litt av det der. Uff, ja. Hvordan er det med å få i gang alle de her låtene inn på en skive med krangling? Nei, på ingen måte. Det? Ingen måte? Nei, på ingen måte. Vi fungerer veldig godt sammen. Ja. Som en symbiose, vet du, Rudi. Ja, som en symbiose. Det litt vakkert. Yes. Ah, liker jeg. Det nydelig. Men det var ikke noe særlig... Nei, det var ikke noe vanskelig å bestemme oss hvilke låter som det var. Ingen ble stemt ut av bandet, eller det var... Altså, vi er 3 stykker da, vi trenger jo alle. Dere var 8 før... før roseseremonien. Roseseremonien, ja. Men hvordan er prosessen? Er det du som skriver låter? Eller gjør dere det alle sammen? Nei, vi gjør det alle sammen. Ja. Det er det. Det begynner som regel med at Hassel har et eller annet riff han har kommet på hytta, eller noe sånt nå, eller en vokallinje, og så jobber vi oss rundt det. Det er mange norske kule metal-låter som har skrevet på et utedass, det tror jeg. Det tror jeg virkelig, ja. Faktisk, ja, midt i svarteste skogen et eller annet sted på vinterstid. Kongefamilien har vært inspirasjon for ganske mange. Det er jo som regel et bilde inn her. Ja, men vi har det inne her, i denne musikkvideoen. Gammel sånn kongepar-bilde med sånne blod der over. Det er så det. Vet du hvorfor det henger der? Nei, jeg har faktisk fått forklaringer på det en gang, men jeg kommer ikke helt hva det er. Sikkert jeg som fortalte det. Sikkert. Ja, det er det eneste jeg vet, så jeg har sikkert sagt det mange ganger. Ok. Ja. Nei, før så brukte du ofte gamle aviser eller ukeblad til dopapir når du var på utedoen. Ofte så var det tomt eller ubrukelig som man tok med seg, men det du aldri gjør er å tørke deg i ræva med bilder av kongefamilien. Så det man gjorde var at alltid i de gamle ukebladene så var det bilder av dem. Så du måtte rive ut den, og så bare satte den på veggen, så du liksom kunne bruke resten av bladet til å tørke seg opp. Rudi gjør det der en gang per sending. Det skal nevnes. Vi skal komme bort til en mikrofon der. Nå merker jeg den var litt slapp, så jeg må justere. Ja. Jeg vil også nevne det, at jeg vil spørre om en ting, rett og slett. Ja, vær så god. For jeg har et spørsmål som går igjen til mine gjester. Våres gjester, sorry. Nei, for all del. Vi har et handicap der. Rudi er blind på et øye, totalt, og jeg hører dårlig, så jeg bruker høreapparat. Så da er egentlig mitt spørsmål, har du noe du ser på som et handicap? Jeg bruker briller da. Det er jo et handicap det, på samme måte som dårlig hørsel, egentlig. Ja, men... Det... Føler du at det er for vanlig? Ja, det er for vanlig. Jeg er fucking blind. Du slipper. Så kul. Er du veldig svaksynt? Veldig svaksynt. Veldig. Ja, ok, nei, men da tror jeg... Da kommer han inn over det. Svaksynt er han, så... Det ser du dårlig på. Skriv den, ja. Ser du dårlig på det bra i det? Ja. Du gjør det også, ja? Jeg gjør det også, ja. Jeg har en linse på. Den andre er jo blind, så der trenger jeg ikke linse. Men du betaler bare halve prisen for linsa, da? Riktig. Ah. De kommenterte meg hvor heldig jeg er hver gang jeg kjøper linser. Ja, det er så heldig det som er blind, Peter. Og du sparer jo så mye penger, det er så fint alt sammen. Ja, sparer 3D nå alt. Ja, ja, så hadde jeg ikke, hadde perfekt syn, så hadde jeg spart alle pengene. Ja. Så det er jo svaksynt jeg også da, så det er jo enda mer. Men er det sånn at hvis du er nødt til å bruke briller, har du da en monokkel? Jeg har så lyst på monokkel. Jeg har litt lyst. Du skaffte deg det. Jo, det var jo nydelig for deg. Jeg har litt lyst til det. Man ser jo også utrolig glup ut når du liksom bare kan... Går det an å få tak i en solbillig monokkel? Det må jeg ha. Men da kan jeg få en sånn du vipper opp sånn, eller? Ja, ikke sant.
Det er jo episk. Åh, det er sann. Ja, du må absolutt skaffe meg. Åh, nei du. Så, nei, da har du kartlagt... Dårlige venner med nokkel. Merch. Ja. Merch. Alright. Apropos merch. Vi har fått litt merch av gutt. Jeg skal ta og vise dere. Litt har jeg vært rene julenissen. Ja. Vi kommer til å kjøre en, eller to, eller tre, eller whatever, giveaways. Se her. Mattis har på seg. Så her, du har dem i... Jeg skal ta og plukke ut noen få utvalgte her som vi skal gi til dere, folkens. Hvordan gjør vi det her? Se. Backbone t-skjorter. Du har en annen modell og litt annet motiv. Det her er awesome, Kenneth. Det var ja, faen, jeg var... Helt nydelig. Her, ja, den logoen fikk vi av Enieto Kotori Designs. Det er bare å shout it out. Det var bra. Ikke nok med det. Dere hadde... Ikke nok med det! Ikke nok med det! Dere hadde en single ut av dere. Ja, EP i hvert fall. En EP, mener jeg. Se her. Walls of Death. Mm. Den er jo en av de første jeg også hørte med dere, faktisk, i og med at dere hadde ikke sluppet ut en ny album enda når jeg var tittet på hva dere hadde gitt ut. Klarer vi å få en... Ja, da. Se der, folk ser det. Folk ser det. Følg med! Vi kommer til å gi ut det her til noen heldige, heldige, heldige vinnere. Kult å kunne dele ut litt. Det er jo det. Det skaper jo litt blast. Ja, vi håper jo på det. Ja, bare vent. Dere får ikke gå i fred på gata i morgen en gang. Ja, nydelig. Ja, kanskje i morgen. Der kommer vel ikke fra mamma. Kanskje i morgen. Nyte mens det varer privatlivet og alt det der. Blir det bra? Jævla bra. Du inspiserer. Ja, ja. Jeg må jo se hva som skjer ut, vet du. Det, og jeg må jo ærlig drømme at det er ganske... Åja, jeg skulle jo faktisk sett på den da, for den var kul. Ja. Den helt ikke viser så jævla godt, men det er da, hva skal du kalle det type bildene her da? Live action bilder. Ja, det er live action. Av Backbone-bandet. Alle tre, jeg synes det var jævla kult. Ja. Ja, den var nice. Fette nice, som vi sier. Fette nice. Har du hatt annet hårstil før? Ja, jeg hadde dreadsår. Ser jeg nå. Åh, få se. Det skjer litt, jeg var litt lengre den gangen. Alright, du hadde dreads, ja. Ja. Awesome. Det hadde kjæringa også. Ja. Blonde, lange dreads. Så jeg liker det, altså. Hvor gjør du meg litt nødvendig på en blogg? Jeg vet ikke hva han prøver på, om han prøver å flørte eller et eller annet sånt nå. Så han er veldig trivelig. Veldig hyggelig. Han er veldig trivelig med gjestene sine år, så jeg kan... Jo, jeg kan bli veldig litt i overkant. Litt i overkant. Koselig. Å, herregud. Har dere hatt noen livegigs sammen tidligere da, i bandet? Ja, ja, vi har fått spilt litt. Ja, vi har faktisk spilt litt. Mm. Men det har vært veldig mye lokalt, og så har vi hadde en på Hard Rock Café i Oslo. Ah, cool. Men det var i samme. Har du vært på Rock-in da? Nei, det har jeg ikke enda. Det skulle vært. Helt riktig. Men det håper jeg på kanskje noe neste år. Jeg fikk så positiv tilbakemelding fra denne vintermetallfest-festen. Ja. Greia. Si ifra. Jeg har ikke vært på Rock-in etter at de flyttet. Har du ikke det? Nei, og det begynner jo å bli noen år siden, eller? Ja da, de holder til oppe på Grønland nå. Mm. En etasje opp, i motsetning til en etasje ned, som det var før. Jeg har også hengt på Rock-in siden før jeg hadde lov til å henge der, for å si det sånn. Ja, nei, jeg hang der en periode da, fordi at jeg så jo på ingen måte metal ut. Jeg kom jo dit i mine fargeklær da, så jeg lyste jo opp stedet. Men, ja, du var oransje, ikke sant? Ja, og så oftest. Men de er så trivelige folk. Ja, det er jo så hyggelig der. Det er så jækla trivelige folk, og de bryr seg jo egentlig ikke om jeg kom i farger strengt tatt. Nei, og det er det som er så nydelig med hele miljøet. Mhm. Altså, det er ingen steder du er tryggere, men du får ikke sitte ved det kule bordet hvis du har denne oransje skjorta. Nei, nei, det får du ikke. Men du er jo så trygg som du kan bli. Ja, men hva er det kule bordet? Som regel er det jeg sitter. Bra på nits. Det var ingen reaksjon fra denne her, så det kan ikke ha vært bra. Nei, men du ser jo, det er det jeg elsker med å henge på sånne metal-rockerbarer og sånn. Du ser jo aldri slagsmål og dill og dall og sur. Det er skjeldent. Sjelden, ja, det kan jo hende, men da ligger de og lugger hverandre. Ja, det er det som skjer. Det er så mye hår å ta av. Ja. Det er så god stemning hele tiden. Altså, ja, det er det. Folk er snill med hverandre, og for ikke å snakke om musikken. Det er ja, det er jo eneste utested jeg kan faktisk gå opp og høre på sånn type musikk. Mm. Og det synes jeg er refreshing. Ja. Ja. Jeg kjenner han Erman på Rock-in. Jeg vet ikke om du har vanket der nok til å vite hvem det er. Jeg har vært.
der, men jeg har ikke vanket der nok. Nei, han, når jeg begynte å vanke der, så var han dørvakt faktisk. Han var ikke det engang, han var bare gjest. Men så ble han dørvakt, og nå har han vel nesten tatt over hele greia, tror jeg. Ja. Han styrer i hvert fall veldig mye med sånn. Kanskje han har booking også, Herman, hvis du hører. Jeg får resten invitert deg også til podcasten. Ja, stilig. Ja, jeg tenkte å snakke med dem, for de hadde veldig trøbbel, de også som hele utelivsbransjen hadde. En periode med håpløse regler, vanskelig å forholde seg til, stadig endring. Ja, så tror jeg det har fått litt konkurranse med Vateland og... Ja, det kan godt hende. Det kan godt hende. Men i en periode der så visste de ikke helt hva de skal gjøre. De måtte jo nesten selge inventar, vet du, for å kunne holde åpen. Så inviterte han over, hvis han hadde lyst til å klage til Oslo kommune, så kunne han gjøre det her hos oss. Ja, bare gjør det. Ja, han kom aldri innom, så... Så, nei, vi får se, vi får se. Ja, ellers, hva skjer nå da? Sommeren, er det ferdig med ferie? Ferdig med ferie. Åh, tilbake på jobb. Tilbake på jobb, ja. Ja, ja. Håper å få boken og spille jobba utover. Ja, akkurat nå så har vi, så samler det seg litt med det andre bandet. Ja. Utover høsten. Ja, for det var dem du var mest på når det var live. Ja, live nå. Det andre bandet. Så snur det vel kanskje neste år når vi skal begynne å ta opp med de, og så skal jeg og... Backbone ut og spille litt. Ja, ja, det har vært artig å få se deg med Backbone da. Ja, det... Å, jeg har ikke vært å se deg med det andre bandet, men... Jeg kunne jo tenkt meg å sitte med deg med det andre bandet også. Med det andre bandet også? Ja, det er mer rock'n'roll, det er mer grunge over det. Sier du det, ja? Ja. Akkurat. Er det noe som er gitt ut på den fronten, eller? Ja, det ligger en EP på Spotify der også. Som heter... Hva er det den heter da? Eller jeg tror den bare heter... Den andre sangen. Jeg husker ikke hva den heter. Det er ikke så nøye. Jeg var med på den. Ja, okay. Jeg kan ikke huske alt. Har du flere sånne prosjekter ved siden av, eller går det de to? Nei, nå går det de to. Har du tredje venn? Tredje venn, ja. Nei, det må være nok. Du må sette en grense. Ja. Ja, det er vel mange som har mange baller i luften. Ja. Ja. Begynte du å spille? Jeg var 13 år, da kjøpte jeg min første bass. Ah, du gikk rett på bassen. Ja, gjorde det. Det er litt kåsomt, det er litt kåsomt. Jeg vurderte det en gang jeg også. Jeg klimret litt på gitar i samme alderen, liksom. Mm. Men det bass jeg skulle ha valgt. Mener du det? Ja, ja. For jeg ville bare se kul ut. Ja, du ser kul ut med en bass, du gjør det. Kulere det i hvert fall. Det, uten tvil. Jeg har bestandig hatt lyst til å spille slagverket, eller trommer. Ja. Jeg har alltid hatt lyst. Sikkert også fordi jeg alltid sitter og trommer på bordet, uansett hva jeg driver med. Men alle sammen sier til meg, du må begynne å spille trommer. Får du utløp for den jævla greia. Hvordan blir det med trommespilling uten 3D-effekten da, med dybdesynet? Nei, det går jo sikkert dårlig det også, som alt annet. Bare, alle sammen må ligge i lokalet, eller så kommer de etter. Du kommer jo bort i mikrofonen en gang per episode i snitt. Ja, det blir veldig uforutsigbart da. Ja, men ta så tenk deg når du har de her mikkene hengende over trommene, som henger sånn så langt ut. Oi. Ja, det kan jo aldri gå bra. Drrr, dunk! Nei, jeg går for full digital trommer, sånn. Ja, jeg tror det er best. Men jeg bare setter alle foran meg, sånn. Hva du synes om det, digitale trommer? Hører du forskjell? Nei, egentlig ikke. Jeg gjør ikke det. Er det bare en myte at man gjør det? Er det sånne... Sånne pads? Sånne drum hero? Ja, på en måte. Det er jo genialt da, hvis man skal lære seg å spille, vil jeg tro. Ja, altså, men eneste forskjellen på digitale trommer og ordentlige trommer er det at det er like god lyd, uansett hvor hardt du treffer på digital tromme. Mm. Ja. På vanlig tromme, så må du slå hardt. Ja, helt egen teknikk. Og så det er en egen teknikk du må bruke, ja. Ja, ja. Men det geniale er jo at du kan ta headsetet på. Ja. Så resten av huset får fred. Det er jo sikkert justere litt volym og sånn, tenker jeg. Og... Kanskje kjøre en låt i bakgrunnen mens du spiller. Det er jo mange muligheter der. Jeg var på nippet til å kjøpe meg digitalt trommesett. Jeg var faktisk det. Bare for å sitte og holde på litt og guttungen etter. Kanskje han hadde lyst til. Så jeg husker min mor kjøpte trommesett til mine søstre, faktisk. Mine yngre søstre. Du fikk ikke med søstrene din fikk? Nei, jeg var flyttet ut da. Okay. Så det var jo gutten. Slampen endelig ute. Det var jo både plass og råd til. Ulven var borte, ja. Endelig. Ja. Nå kan vi andre få mat også. Ja, nemlig. Men det var kanskje ikke det helt mest gjennomtenkte, å kjøpe slagverk til ungene. Nei, altså, du bør være en tålmodig menneske, føler jeg. Ja, du må være ganske tålmodig for det. Det må du uansett hvis ungene... Spill trommer selv. Ja, det er kanskje lettere. Men hvis ungene er interessert i musikk, så er det jo nesten også tromme eller blokkfløyte. Jeg vet ikke hva som er verst det. Nei. Fiolin. Men, altså, fiolin kan være jævla kult, det. Det kan tromme også, for å se på den måten. Mm-hmm. Men før du behersker det... Høres det her for jævlig ut. Ja, det er ikke så koselig å våkne klokka 7 om morgenen til et trommesett som går av, altså. Guttungen er blitt sekkepipelærling. Det er sånn... Ja,
Oh no. Oh, 13 år, ja. Gikk du rett på band? Var det samlet guttegjengen? Og, ja, vi var en liten guttegjeng da. Klassisk. Vi hadde jo ikke peilen for hva vi drev med. Mm. Men vi skulle være kule å spille i band. Jeg synes som meg, 13 år. Bare at jeg var ikke noe flink. Du var ikke noe flink, nei. Det ble aldri musikk. Jeg hadde ikke nok venner til det. Jeg tror jeg hadde ikke nok venner. Det var så bra. Det var nok det som var årsaken, vil jeg tro. Hadde du bare hatt flere venner, så kunne du ha vært vellykka i dag. Ja, det var det som gjorde det. Det var det. Kunne du også ha noe å snakke om? Utrolig hva venner kan gjøre for deg. Ja, faktisk. Ja, det er utrolig bra. Var det å stå og spille for mor og tante og full pakke da, eller? Nei, da. Vi bare var hos hverandre frem og tilbake og spilte og hadde det gøy, egentlig. Ja. Ja, ja. Det høres jo bra ut da, hvis du kommer dit liksom, ok, mamma, pappa, tante, onkel, gjerne. Nå skal vi spille en sang som vi har laget selv, vi laget den i garasjen, den heter Unleash Hell. Ja, men det var vel det punktet man var på også. Bare, And go. Jeg hadde garantert hevnet med noe sånn der ordentlig svartmetaller i 13-14 års alderen, ja, hvis jeg hadde hatt muligheten, hvis jeg hadde vært noe. Men 13-14 års alderen så hadde jeg hatt stemmeskiftet inn jo, så jeg kunne jo ikke begynne å være noe vokalist i hvert fall. Vi hadde jo i hjembygda mi da, så hadde vi et band. De kalte seg for Svint, og det var liksom... Åh, var de fortere enn Svint? Ja, faktisk. Mm. Mye, mye fortere. Nei, de tok, jeg husker den da, bandbildet, det her var jo... Glad i 80-tallet og starten av 90-tallet, de hadde sånne fine sånne krøllatt, langt hår. Så tatt bildene på det lokale grustaket hjemme. Klassiske, klassiske. Det er for dere hadde ikke mye tre og skog, dere, sikkert. Nei, nei, nei. Nei, ikke sant, for det ville jeg vært go-to hvis ikke hadde grustaket. Ja, alltid go-to. Men her var jo et sånn svenske topper coverband, altså danseband opplegg. Ish. Problemet var at alle, jeg tror det er to av onklene mine spilte der. Grustak! Ja, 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 ja. Og trommisen der, Jan-Erik, han var litt hardere og litt yngre. Ja. Men du kunne ikke bare velge og vrake band. Det var det bandet, og de trengte trommis, han kunne spille trommer. Han var jo fosterhold på Kiss og litt hardere enn det enda, så lagt hår. Rocka som faen. Så det var liksom når jeg var på gigs og sånn og spilte på lokale puben eller hvor det nu var, så var det Leande gullbruna økon. Han tok helt av når han fikk sjansen. Han hadde det sikkert jækla gøy. Ja, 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 kan du tro det? Ja, men så du blir jo sikkert litt lagt merke til han når du ser liksom gjengen står sånn og spiller. Ja. Du ser det en bare, du kommer en stykke flygene opp i lufta og tar imot og fortsetter. Da liksom. Du har flere sånne videoer på nettet. This drummer is at the wrong gig. Du har sikkert sett noen av dem. Noen som er mer engasjert enn andre. Det er helt nydelig. Jeg elsker når noen tar av, og så resten ikke. Ja, det er noen som har sånne japansk barneshow, har du ikke sett det? Nei, jeg vet ikke, jeg bruker ikke sånn så mye japanske barneshow. Nei, men klippet er veldig kjent da. Det er sånn Pikachu-drakt eller sånn, han skal spille sånn barnemusikk. Jo, jeg har sett det. Jo, jeg har sett det. Og han tar jo helt av. En av de bedre, en av de beste trommisene jeg har sett, tror jeg. Ja, helt nydelig. I hvert fall i det utstyret. Ja, følg den liksom. Jesus Christ. Pika! Det er ganske... Ja, men Katti var første giggen din. Aller første? Aller første. Aller første, da... Herregud... 14 år gammel. Oi. Ett år øving. Ja, noe sånn. Ett år øving. Det gikk virkelig ikke bra på noen måte. Ikke? Nei. Hæ? Nei, nei, nei. Vi bare rota... Men hadde dere trua på forhånd, liksom? Å, ja, ja. Ja, ja, ok. Ja, ja, vi var ordentlig klare. Vi hadde verden for dere føtter, og det var... Ja. Bare vent hjem, skal høre hvor gode vi er. Nei, vi var ikke det. Og så var det. Gikk det i covers, eller? Ja, ja. Ja. Husker du hva dere spilte? Jeg husker vi spilte Enter Sandman og Metallica. Og jeg elsker en låta, egentlig. Og vi følte oss så kule, og så vi bare... Ja, du kan ikke slå feil med den låta der, da. Det, kan du? Jo da, skal jeg love det. Dere fikk vel litt kredd, da. Dere var ikke gamle karer. Nei. Men det var ikke sånn at... Det her er en alder der du gjør en bitteliten feil, en bitteliten feil, så kan hele skolen høre om det. Mm. Ikke sant? Det er jo en sånn periode der. Jo, men jeg tenkte... Hvis du driter litt ut da, på at... Oh, eller hvertfall hvis du hyper den opp. Ja, det er kanskje det smarteste.
Ja, det dritbra, så må komme og se oss der. Og så var det ikke helt som man skulle. Nei, det var vel det at vi hypet hverandre opp. Ja, ja, ja. Vi var jo så gira, vi gikk ut i, alle gikk ut i feil tempo, og nei. Jeg bare, faen du flink, det her dritbra, bare kjør på, ikke sant? Ingen klarte å holde roer, rett og slett. Nei. Nei. Første mann. Det var egentlig sånn. Det var det første mann til å bli ferdig med låta, det var skikkelig stage fright, og første gang du spiller. Ja. Men var det en sånn, når dere var ferdig, at, ok gutta, hva gjør vi nå? Vi må ta en prat. Nei, jeg tror ikke vi pratet om det noen gang etter det. Bare all intuitivt skjønte at, ok, skjerpings, her må vi gjøre noe, ja. Jeg tror ikke vi sa noen ting. Jeg tror vi bare kikket på hverandre og gikk. Hva var retning? Det er jo, ja. Ja. Man får jo litt kredd av når du, som jeg sier, når du er første gang. Og det var ikke sånn at tante og mormor bare, boo! Nei, det var nok ikke det. Det var ikke sånn. Kostet ting på deg, ja. Så var det forbedring når du gikk på scenen gang nummer to, da? Gang nummer to, det var rimelig mange år etterpå. Det var det jeg lurte på. Ja. Om du, det var en psykisk knekk der. Nei, da spilte jeg band på Jessheim. Ah. Shoutout Jessheim! Shoutout til Jessheim, faktisk. Og det gikk veldig bra. Ja? Det gikk veldig, veldig bra. Oi, oi, oi. Da ble det mer smak. Ja. Ja. Det er bra. Hvor mange band har du spilt i, egentlig? Tre. Kult. Du spiller to, så det bare ett før. Ja. Awesome. Det går bare i rock og metal. Ja, fordi at det er det jeg er trygg på. Ja. Ja. Du har ikke prøvd å bevege deg. Kjører ikke opera plutselig, liksom. Nei. Det går jo da med opera metal, da, men ja. Du har jo Nightwish. Ja. For eksempel. Ja, det er ganske mange som har en veldig dyktig kvinnelig vokalist. Mm. Litt sånn opera-ish. Med litt power metal eller progressivt i bakgrunnen. Det bruker bli bra det, altså. Det gjør det. Det er jo... Dere mixer de litt opp, altså det er mange som prøver å lage litt sånn veldig radiovennlige låter, litt sånn radio-rock, ja, som man kan kalle det for. Ja, det er jo ofte jeg merker at de lager en som de tenker, ok, her kan kanskje slå den litt sånn at vi får dem interessert i skiva, som viser den egentlige musikken. Ja, det er veldig mange som tenker sånn, men det gadd ikke vi å gjøre, nei. Helt ærlig. Nei, dere skriver musikk som man kan stå inne for, liksom. Ja, som vi liker selv. Ja. Det tror jeg er det viktigste også, for det er jo litt som med podcasten her, vi gjør det jo bare fordi vi synes det er artig selv, og at vi vil ha ting og tang som vi er interessert i, og, sant? Og det er eneste målet, vi skal ha det gøy, og vi skal være fornøyde med produktet vårt. Ja. Og da vil jeg tro at så lenge du, det her liker vi, da står du for produktet. Ja, du gjør det. Jeg tror jeg kan skal... Det blir enklere å like det også, for øvrig. Ja. Kan skåne deg for mye hodebry også, hvis du skal hele tiden ut og bare sørge for at alle andre er fornøyde. Imponere andre, ja, hele veien. Og ja, egentlig gjør det for noen andre, så holder du kanskje ikke så lenge heller. Nei, du gjør ikke det. For da mister du mye av veldig mye av alt du er. Ja, og det ser man jo også. Hvis det er noen som slår igjennom, så er det jo artig når du ser at de er ekte, at de er seg selv, og har den ene rare greia, eller den ene gimmicken som du ikke har sett før, eller... Særpreg er litt viktig det også. Ja, det særpreg, ja. Vi snakket litt om det før også, artister som er seg selv, og de stikker seg ut i mengden, for du har så mye... Jeg vil heller ha en litt dårligere vokalist, for eksempel, med særpreg. Ja, du vet hvem det er, sånn på en måte. Ikke sant, så du hører, ok, en noen som i utgangspunktet er flinkere, men er en del av mengden, og folk som er jævla flink. Du har veldig mange vokalister som er bare... Man kaller det Dime of Dozen eller noe sånt. Jeg vet ikke helt om jeg tok det uttrykket riktig, men det... Vi gønner på. Skal ikke... Nå gir jeg meg ut på ukjent farvann her. Utenlandske uttrykk. Det er mer ditt bord. Nei, men det er viktig å ha sin greie. Og bare kunne stå for det. Ja, jeg synes det. Så får det enten brist eller bære, føler jeg. Ja. Enten liker dere det, eller så liker dere det. Det driter noe vi liker. Det er jo det hva du vil oppnå, og selvfølgelig. Så sånn, hvis du hadde sagt opp jobben i morgen, og bare innredet huset ditt til et lydstudio, og skal gå all in, og så har du en så snever altså, musikksmak, eller det du liker, det er så lite at det er nesten umulig å slå igjennom, i hvert fall i Norge da. Ja, ja, det er vanskelig i Norge. Ja, det er det. Det er veldig lite marked, for så vidt. Det var, altså, dere har jo hele verden da. Når du gir ut på Spotify, så er det jo, trenger du bare en hit i Sør-Amerika med en eller annen låt, så har du plutselig 100 000 avspillinger og bare, what the fuck happened? Og så plutselig så er du kjendis i Kina eller Japan, uten at du vet det en gang. Big in Japan? Big in Japan, ja. Nei, men jeg mener det har vært folk som ikke visste en gang hvor ufattelig kjent han var i Asia.
Ja. Veldig vanlig før på... Ja, for vi fra Vesten har en tendens til ikke følge med sånn, ja, innriks Japan kjenner typ, så plutselig, det kommer jo som en overraskelse mange ganger. Ja, spesielt før internettet kom. Altså, ja. Det ble veldig, veldig vanlig. Du hadde noe på tidlig 90-tallet, du slo igjennom der borte, du ante ingenting. Jeg synes dårlig, jeg husker bare jeg hørte litt på sånne Children of Bodom før i tida, og da, de hadde jo noe sånn, de hadde opptak fra Japan, mener jeg, husker på. Det artig å høre folk som bare et helt japansk publikum som søng på, ja, deres versjon av engelsk, og det er nydelig. Ja, det var gøy. Så er det så høflig enn det etterpå. Ja. Konnichiwa. Jeg så en live-konsert, live-show med Guns N' Roses i, jeg tror det var Japan, faktisk. En av mine favorittband. Og der etterpå du vant til å se, jeg tror jeg hadde sett den, hvor det ble riots på stadion etter under Guns N' Roses konserten først, og så gikk jeg, så jeg Guns N' Roses live i Japan etterpå på YouTube. Ja. Og dem det sånn som rydde opp etter så, da? Ja, ja, de rydder opp og satt stolene på plass. Helt fantastisk. Og, helt, helt nydelig, vet du. Alle, på den andre konserten jeg så, hvor det var? St. Louis. Altså der de, da var det ingen seter igjen på arenaen. Alle var på scenen. Ja, ja det var crazy. Ja, det var crazy. Gærent. Uff. Men japansk kulturen er jo litt spesiell også, da. Den der øya der, den er spesiell. Ja. Det, har du sett, du bare går inn på Google Earth, og så zoomer du inn på en random parkeringsplass. 9 av 10 biler har rygget inn. Ja. Ja, det tror jeg. Men det er vanlig her også, å rygge inn. Er det ikke? Nei. Å oh, nei. På ingen måte. Det er jo lettere å rygge inn. Nei. Altså, eller, det er jo det. Ja. Men... også mer praktisk. Folk tror ikke. Nei. Altså, og samme som når japsene er på å spille fotballkamp, for eksempel. Det så jækla bra. Du ser stadion, så ser du halve stadion. Det liksom en japansk delegasjon. Like mye leven og alt det der. Kampen ferdig. Så står japanesene og rydder opp etterpå. Strøkent halve stadion. Det er helt nydelig. Ja, det er jo egentlig så. Så de hadde gjort det i garderoben, det japanske laget også. Der også, ja. Ja, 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 de hadde skjønnet glinsa av alt det. De hadde skrubbet og polert absolutt alt inn i garderoben, og så de bare berettet sammen alt det, så de hadde brukt helt fint og stort skilt. Tusen takk for at vi fikk komme, ja, så, og blomster og alt mulig. Det er jo kultur, og det er jo en fin ting, men alle kulturer har jo en slabbedask. Ja, ja, ja. Blir det henrettet, eller hva? Ja, det er jo en grunn til at de ikke finnes der. Tror du ikke det? Jeg er skeptisk. Start en egen konspiregreie. Jeg hadde jo en egen. Ja, så der, ja. Der har vi den, var litt høyt. Den var litt høyt. Det er bra. Anywho, vi skal jo snakke musikk. Ja, det må jo drifte litt. Fra også. Japan til hardmetall, ja. Ja, er det noe bra hardmetall fra Japan? Oi, fin glatt overgang. Jeg vet ikke, har du snøring? Og hva er det heter da? Hva er det? Baby metal. Baby metal, ja. Det er japansk. Ja, det er japansk. Åja, oh, det er ikke koreansk. Jeg vet ikke. Litt sånn Norge-Sverige-gruv. Ja. Blir fornærmet i landet. Vet du hva? Jeg har sett det der baby metal overalt. Jeg har ikke helt fått meg til å trykke på det enda. Jeg har ikke hørt på det. Nei, jeg bare så de spilte sammen med Korn, som kom av et YouTube-klipp, og da... Gjorde de det, ja. Ja. Ja, for de er jo ganske store. De ramler jo inn faktisk. På baby metal. Ok, det her er noe jeg må sjekke ut, kjenner jeg. Jeg må bare sjekke ut hvor de er fra. Jeg liker ikke å gå på telefonen igjen. Skal vi se mens jeg skriver ned baby metal? Babymesse? Nei. Hva skal du på babymesse? Det er noe jeg... Jo da, det er japansk. Helt riktig. Et japansk kawaii-band, metal-band. Kawaii? Kawaii. K-A-W-A-I-I. Ja, ja, ja. Består av Suzuka Nakamoto og Moa Kikuchi. Ok. Hei. Ja, ok. Men jeg tenkte å se japansk metalband, men hvilken sjanger ligger det i? Jeg vet ikke. Kawaii metal, er det en egen sjanger, kanskje? Det er litt utenfor Hawaii. Det er ikke noe jeg har hørt om, i hvert fall. Det er litt utenfor Hawaii metal. Ja, rett over havet. Ja, typ. Det var det mongolske som spiller metal på det. Ja, men det er mer strupe... Nei, hva heter det? Ja. Og, ja. The Who. The Who, ja. Bare, det er så bra. Eller W-U er det vel bare. Ja, stemmer. Det var The det. Who. Ja, nå er det en jul. Jeg har hørt den i det ene natt som sikkert alle sammen sett på. En film ute i en yrke eller noe sånt. Jo. Det er jo skikkelig kult det bandet. Nei, det er jo det. Ja, det er kult når du får litt sånn. Det har du. Noe annet. Ja, i Norge har vi jo lang tradisjon med å få norsk folkemusikk inn i tung rock og metal og sånn.
Så det er jo ikke unaturlig at alle andre land gjør det. Du har flere som gjorde det. Du har jo for eksempel en nordnorsk heavy joik. Det er jo litt artig, ja. Hvis du har hørt om det noen gang. Intrig? Intrig, ja. Jo, det var et eller annet som gikk av baki der nå. Ja, stemmer det. Det gutta som har spilt på mitt lokale bygdehus der i en mannsalder allerede. Det var jo kul, han da. Ja, den var bra. Metal joik. Ja, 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 den var bra. Heavy metal. Sa det rett og slett heavy metal joik. De hadde vel en opptreden eller to på God Morgen Norge og litt sånt. Yes. Ja. Ja, de kom nå til Trøndelag tydeligvis da, for jeg har jo hørt om dem og hørt flere låter og hadde på MP3-samlinga mi. Ja, for det var jo sånn der, ja, det var festmusikk. Det var veldig populært på bygdefestene rundt omkring i hele det landstrakte landet, litt sånn som de her, nå skal jeg komme med noen eksempel, men det kom jeg ikke på. Litt sånn som luksusløp hos deg. Ja, men du har liksom sånne der typisk bygdefenomenmusikk som havner på spillet over hele landet, for ja. Det er god festmusikk. Ja, men det er noen låter som jeg synes er artig, for hele til Bygde-Norge, så har alle hørt om dem. I byen, hvem er det? Ja, på en måte. Ja, det er veldig mange av de. Ja, for jeg kan sitte på en campingplass i Finnmark, og så kan jeg komme ned og sette meg på en campingplass her på Østlandet et sted, og det er veldig mye av de samme låtene som ligger på til spill, altså, som svinger rundt der. Og, veldig mye danceband. Ja, det er også mye sånn rølpemusikk innimellom, ja. Hvis du ja. Har det, du har sittet på setoren og traktoren, og alle de. Ja, alle de, egentlig ja. Alle sanger som inneholder det å gå på fylla. Kongen ja, av campingplassen, ja. Ja, det er, ja. Ja. Er det som bygde greier det? Ja, jeg tror det. For det meste. Men nå skal det sies da at jeg har jo en kollega med, han fascinerer meg bare fordi at han er født og oppvokset Stovner. Ikke sant? Ok, ja. Oslo. Hei, bror. Oslo. Og han... det musikken han liker og sånn, det er ikke det jeg forbinder med Oslo. Det kan jeg vel trakse, for det er jo en type litt sånn danseband-ish og alt det setorene og traktorene og... Vassen-guttene er jo bra da, for eksempel. Og alt det der som er typisk fra der jeg er fra, som er litt mer fra landet, det liker han. Og det som er hippt og den duren, nei. Kanskje han er en Oslo-væring som identifiserer seg som en nørlending? Kanskje de. Nei, ikke en nørlending nødvendigvis, men en bygding. Bygding, ja. Eller at han bare har en veldig stor drøm. Kanskje det. Det kan være. Har en drøm. Om å komme, ja. For han som tar den referansen, ja. Ja. Den gikk rundt den, kjent jeg. Ja, men hva du mener, Mathis? Hvorfor liker ikke bygdetullinger hiphop? Kan du utdype det nærmere? Det er ikke så mange som gjør det, ass. Det er det faktisk ikke så mange som gjør. Det har du helt rett i. Jeg vet ikke. Nei, vi måtte til byen hvis vi skulle finne noen som liker hiphop, altså Hammerfest. Det hadde vært en breakdanser da, så det var jo svært. Det var noen, men det var ikke mange. Nei. Du ser på det som bare, Er det dem som var litt sånn egen og rare måtte flytte til byen fra bygda da? Sikkert. Ja. Kult. Man lærer stadig noe, altså. Ja. Hver da. Ja, nei, jeg har inntrykk av at de fleste på bygda likte black metal, metal, rock, den type ting. Ja, der jeg er fra, så er det ganske som, var det mye metal? Ja, det var veldig vanlig. Så fort jeg kom inn til byen. Og så kom jeg til litt liksom sånn andre bygd, det var techno, for det skulle dunkes i bil. Ja. Sant? Det var høygassbass. Ja, du hadde... Servin Vega. Det var greia. Ja, men det er egen kategori det med råninger av det. Ja. Da kan du ikke bare spille hva som helst på en måte. Da er det ikke så mye rock og metal det gikk i. Men det er faen det er sant du sier det. Var du på party, på fest? Det gikk faen bare i klassisk... Nei, klassisk rock eller metal eller whatever. Men så fort du satt deg i bilen. Ja, det var akkurat sånn det var. Jævla rart det der egentlig. Hvorfor det? Det er jo ingenting som er så fett som et kult bassriff på en rockerlåt, men det bærer kanskje ikke... Kanskje for du må klare svingen. Det er enklere å time svingen med... Jo, kontra Dobbel bass-tromme altså. Hopper rundt svingen ja, rett og slett, ja. Faen, det er sant du sier det. Det er weird. Må finne ut av det. Ja. Beforskning.no lage en sak på det. For meg, forske på det, for det. En sånn forskning.no junkie. Ja, du får sende en mail til deg. Jeg krever at dette ja, alt jeg vet jeg har lest her. Så jeg trenger å utvide litt. Da har det betydet, ja. Absolutt betydet, ja. Faen, jeg dør jo etter å komme ut og få se litt musikk. Høre litt musikk. Og jeg vil bare ut og ta en utepilsa på gode venner og den døren. Jeg har ikke gjort det enda. Har du ikke det? Nei, ikke sant på litt siden pre-korona. Oi. Jeg har en gjest som har vært hos oss før. Jo, vi hadde en i fjor sommer. Den hadde vi, men rent bortsett fra det, så...
Ja, jeg kom meg ut nå på mandag. Han Mikael Willi Willemsson, han tidligere gjest av oss som har vært og vært på besøk, snakket litt. Han fikk endelig lov å spille litt igjen. Det var på Artistaften, er det vel det heter, nede i Oslo. Ja. Kult Kaos som arrangerte det, så jeg dro ned og fikk meg en liten middag med samboeren, og så dro jeg med og se litt live akustisk musikk etterpå. Ja, men det er koselig det. Ja, vet du hva, det var koselig. Det var ikke så mye folk, det var en mandag og ja, ganske tidlig. Men fikk flere dyktige, talentfulle musikere. Det var jo litt av alt, egentlig. Så jeg så jo en video som du hadde tatt opp, det så jo ut som det var litt jam session-aktig, ja. Ja, det var litt funny. Det var en, på en måte sånn du kunne komme inn om. Du var jo satt noen lister og sånn, men du kunne få delta på en måte hvis du var interessert i det. Og så var det en som drev og spilte litt gitar og sang, og så var det en som rappet litt, og dem slo seg sammen, og så skulle han spille litt gitar mens han rappet litt, og så satt det en fyr rett foran meg, da han satt og trippet, og var veldig, liksom sånn jeg så at det var et eller annet. Ja, han hadde Burzum-genser på seg, og jeg tenkte, ok, kult, det er jo... Han satt der med en sånn liten boks på fanget, og bare plutselig så springer han opp på scenen, kan jeg være med? Ja. Han hadde med seg da Beatbox, som jeg kalte det for. Jeg vet ikke helt hva det er for noe. Han hadde tydeligvis en liten sånn her mixer som han hadde med seg. De bare hukket opp bak der, brukte 5 minutter. Og så kjørte de på da med hans beats. Det var overrasket meg litt, siden han hadde satt med Burzum og en del sånne... At han kom med en sånn type klassisk techno-beat. Ja. Men han kjørte på med den, og så fikk vi litt gitar og rap da. Minner meg veldig om de her to rappe... Kompisene våre. Ja, jeg husker ikke hva de heter. Du er så god på navnet. Det er sikkert Norges mest kjente rapduo, for å si det sånn. Åja, de som våre dommer har forskjellige reality show, skal du se. Jeg kommer ikke på deg nå. Sjave og Nangjern. Jo, det... Nei, ikke dem. De andre. De andre? Ja. Det stopper. Ok, glem det. Det spiller ingen rolle. Minner meg om dem. Herregud, hvor lytter jeg kan jo. Ja, men hiphop, det er det jeg ikke... Eller rap. Rhythm and blues, som det egentlig kommer fra da. R&B. Det er noe som overrasker meg. Det er to stykker som rapper, så er det du prøver å si. Ja. Ok. De er jo kjempekjent. Ja vel. Herregud, Magdi og... Åja, Carpe Diem. Carpe Diem, ja. Magdi og han andre. Han andre. Jeg husker jo ikke faen ikke band. Kirakket, ja. Jo, det kan stemme. Jeg husker ikke navnet på bandet, men han er en Magdi. Det var Sonny, Carpe Diem-ish. Det var Carpe Diem. Ja, du fikk høre litt av meg. Jeg synes det var litt sånn Carpe Diem-feel over det. Så det var veldig interessant. Stilig. Ja, jeg hadde ikke gått for å se noe sånt. Sånn, bare det. Nei. Så at man klarer å få en sånn aften her hvor du har flere artister, så du ser kanskje noen som er bra, som du overhovedet ikke ville dratt å se på ellers. Så det synes jeg er interessant. Så bare håper at det åpner opp mer nå. Alle sammen kan komme ut. Jeg lover å håpe. Jeg har lyst til å gjøre alt, jeg har lyst til å fære ut og se musikk, høre musikk, stand-up, show. Jeg var jo faen, jeg var så sultefora på underholdningen at jeg holdt på å bestille noen teaterbilletter til meg og kjæringen. Bare fordi. Ja, det var liksom noe som åpnet for noen uker siden, eller litt veldig tidlig. Jeg bare, yes, vi bestiller det, det ser kult ut. Faen, ikke kresen noen dagen. Hva som helst. Ja, har du noen store planer fremover da? Skal du ut og, er det noen band som kommer? Det var 2022 som var året, vet jeg. Ja, vi satser på det, men... Det gjelder vel alle? Ja, alle satser på 2022. Ja, jeg satser på 2022, jeg følger det. Jeg synes også alle band og sånn nå kommer ut med datoer 2022. Nei, jeg håper på at jeg kan reise og se Gojira neste år. Så det hadde vært nydelig. Hvem? Gojira. Ok, jeg hørte det ikke. Er det Gojira? Er det sånn du sier det, eller Gojira? Nei, jeg vet ikke. Ikke som ikke japanes, tilbake til det. Ja, japanesisk maten som jeg godt siller på. Jeg mener det, ja. Gojira. Ja, kan godt være. Ja, du tror det altså. Jeg tror det. De kom ut med noe nytt, den. Har de ikke det? Jo, de slapp jo... Var det i år? Jo, jeg tror det. Det var noe fette rått i hvert fall. Det var fantastisk album, altså. Ja, det var bra. Jeg har ikke helt fått meg her, altså. Det må du bare introduce meg senere, altså. Ja, det kan jeg gjøre. Gojira. Det var et band jeg tidlig introdusert for, men... Jeg har også hørt om dem og ble tidlig introdusert, men jeg har liksom ikke hørt mye på dem gjennom oppveksten og... Eller... Jo, de var tidlig ute, dem. Ja, de var veldig tidlig ute. De var vel 93 eller noe sånt nå. Jo, det kan stemme, ja, for jeg hørte om dem da jeg var veldig ung. Men jeg har liksom aldri fattet så interessen. Jeg var litt mer på de der Metallica og Guns og Maiden og
litt mer klassisk. Men så fanget jeg opp den nye skiva deres nå igjen og begynte å høre over igjen det gamle. Og faen, det var jo så episk. Det er knallkult, altså. Ja, ja, det er det. Du trenger ofte bare en 25 år på å komme deg litt. Ja. Man godgjør seg litt, vet du. Godgjør seg 25 år i glasset, vet du. Så blir det godt nok selv for meg, vet du. Ja, gå i gang. Ja, jeg vet da faen da. Nei, vi får bare følge spent med. Gojira, ja. Det må jo være, for det er jo, mener den japansk-nesiske Gojira. Jo, det er Godzilla, det er jeg ganske sikker på. Ja, det er jeg sikker på. Det høres sånn ut. Jeg mener at det er det, ikke? Apropos at dere snakket om ish og sånn. Jeg vet ikke hvorfor jeg, men jeg har tydeligvis en japansending i dag. Kulturen og sånn borti der. De har jo en vel, i England, vet du. Jeg så nettopp en video her med japanesisk dame i England. Ja. Er det japanesisk eller japansk? Japansk, tror jeg. Bare. Så Japsen tok noe... Nei, nei men hun bodde i England, og hun var litt sånn frustrert over ish. Ordet, strengt tatt, for det har de ikke i Japan. Det er ikke noe ish der. Det kommer du klokka. Ja, sånn, ja, ja. Det. Så begynte jeg å forklare at vi hadde ikke ish i Japan på grunn av at vi respekterer andre mennesker og tid. Ikke sant? Det var skikkelig null. Altså, her var jo humor, men hun var helt dønn. Ja, noe å gå på her i det hele tatt. Nei, så jeg skjønner ikke hva de mener. Åja, vi møter klokka tre ish. Ja, ok. Ish. Så da stilte hun opp 12.55, men hun har lært seg nå at ish, det betyr alt fra fem over det tidspunktet du egentlig tenkte. Det går videre. Og hva mer var det du sa da? Så hun skjønte veldig godt da, helt på slutningen av hvorfor det heter egentlig Brit-ish. Den var jo litt fin da. Og så kommer selvfølgelig en britisk venninne. Oh, hello, how are you doing? Og sånn, yes, I have been waiting here for 28 minutes and 36 seconds. Ish. Ish, ja. Vi kunne vært gode japanere, og du. Ja, faktisk. Snakker litt om det utenfor her. Jeg har ikke klart det. Jeg har klart veldig god på dere, det med å parke her. Jeg liker den. Du må, det kan du bare gjøre med en gang. Ja, det går fem minutter, så går det rett. Ja, ok. Vi glemte parkeringen. Vi får dekke den hvis du får i bot nå. Ok. Så har vi, nå har vi sagt det. Så jeg redigerer bort etterpå. Men vi, ja, hvor var vi? Du finte meg helt ut med parkeringen, du. Du var på Japan i hvert fall. Ja, det vil jeg tro. Nei, så Japan. Yes. En annen land, nok. Motherfucker. Q.U.B. Ja. Japansk på fredag. Så der var jeg ferdig. Jeg kan jo da nevne det når jeg var ute på mandag og så litt musikk og spiste middag, så spiste jeg på japansk restaurant. Det gjorde du. Oi. Siden vi allerede er i gang. Sushi? Ja. Sushi, faktisk. Det har jeg spist tre ganger i mitt liv. Første gangen, 10-15 år siden, i Tromsø. Ja. Knallbra. På brygga i Tromsø var veldig bra. Så spiste jeg... Veldig lenge etterpå i Oslo, en eller annen plass bak Oslo Spektrum, et eller annet sted. Ikke bra, ble kjempedårlig. Det stemte meg for aldri mer å prøve det igjen. Det du sa at du så fiskestengeren var på... Ja, de hadde eget fiskeutstyr. De hadde juksa liggende sin på kjøkkenet, vet du faen. Not og alt. Men bestemte meg for jeg skulle faen ikke ha mer sushi. Men nå valgte vi ut en god, ordentlig fin plass ned på... Ja. En fin bydel satser på at her er det ordentlig. Hva er en fin bydel i Oslo? Nei, sånn ned Akerbrygg opp mot Fika og litt over sånn. Er ikke det der? Sånn. Det bør være trygg der, tenker jeg. Det bør være trygg der? Altså på mat du får god mat. Nei, jeg føler jeg trygg der, så får du masse sunnvis god mat. Jeg føler meg ganske trygg i Oslo generelt. Åh, så det var mitt japanske utslag. Hva er din favoritt japanske ting? Ikke for å sette deg på spissen. Ikke for å bare snu det på det. Japanske biler, japanske mat. Ja, japansk bil. Se der. Awesome. Da fant vi natt. Jeg har også det. Yes. And you? Kommer med. Du er sikkert tysk. Ja, ordentlig tysk. Ja, litt av det samme, ikke det? De var jo tross alt på samme lag i krigen. Ok, ja, det var de jo. På en måte. Var de på lag, eller hadde de egentlig bare... Ja, de skjønte bare at de var enige.
Ok, vi heller oss for oss selv, vi heller oss for oss selv. Men begge var jo rasistiske som faen, så de likte jo egentlig, men de var jo såpass lik, så de bare... Ja, ja de bare hatet alt like mye på hver sin del. Yes. Det der mener de sto hver for seg, men begge hatet dem likt mye på en måte, så da, på samme lag. Fint med litt historie og... Vet du, skal vi få med litt her da? Vi bruker, litt av alt. Litt vi bruk, alt. Bruker runde av rundt timen. Men er dere aktive på sosiale medier? Det, ja, vi prøver. Prøver å være på. Vi prøver. Hvis du går og leser på Instagram, så er det veldig viktig å dele så, så ofte, og så, så mye, og det algoritmer, og ikke der. Nei, på ingen måte. Ja, det bra. Det vel mer, nei, nå har det gått 3 uker siden et innlegg, ja, vi burde hive ut. Ja, det faen ikke lett å være på det der greien. Det kjenner oss av og til. Man må liksom, når man har noen greier, du må dele, og du må gjøre det, men det ikke alltid. Man har veldig lyst, men stort sett så går det bra. Ja. Får du til? Nei, jeg skulle klikke på den, ja. Folk må gå og sjekke Backbone. Dere er både på Insta og Facebook, vet jeg i hvert fall. Ja. Dere har musikkvideo. Der hvor du hører musikk. Der hvor du hører musikk. Musikkvideo på YouTube. Yes. Det er bare en. Bare en. Og den heter? Hate Us All. Hate Us All, ja. Den var awesome. Awesome. Åja, da hørte jeg feil i sted, for da hørte jeg Hate Die Soul. Hate Die Soul. Jo, jo. Er det noe japansk i bildet her igjen, vet du, han... Hentai Soul, var det? Hentai. Hvorfor var tegnet så Japan i dag? Jeg vet ikke. Ta på meg. Du er noe japansk. Du får gå og se på anime, det heter. Ikke det japansk? For Hentai er den andre versjonen av det, ikke det? Du er på tynn is her. Det var synd ikke jeg kunne vise folk til noen up-and-comings-turnéer og konserter enda, men... Nei, jeg har ikke noe sånt noe spennende på agenda, altså, sorry. Du må, 2022! 2022, folkens. Vent i spenning. Ja, men du må sende meg info hvis dere får noe datoer. Ja, veldig gjerne. Og det i Østlandsområdet i hvert fall, så hadde det vært utrolig kult å komme og titte på. Og folkens, vi har merch, vi skal sette i gang noen konkurranse, kanskje, hvem vet, etter andre, sett og vis. Vi har bestilt merch, faktisk. Ja, også. Vi har også bestilt merch. Så jeg kan tro at du får en liten merch av oss også i posten etter hvert. Ja, ah, stilig, stilig. Siden du var her, vi bestilte. Som den første gjesten etter at du har bestilt merch. Faktisk, ja. Ja, for en ære. Ja, ja, ja. Vi tenkte at... det er jo en kopp med logoen vår på ene siden, og en japanesiske flagge på en... Nei. Måtte være noe sånt. Ja, det har vært så bra. Dårlig venner logo der. Japansk flagg der liksom. Det er ikke noe. Vi har jo så sterke barn til Japan. Vet du hva Japan kaller Japan? Japan. Nippon. Nippon. Ja, så lærte jeg den nytt i dag også. Nippon. Han er litt sånn der språknerd. Ja. Ja. Nei, men det er borti her vil si Japan, men de selv sier Nippon. Ja. Det ser jeg. Ja, det er vel bare vi som sier Norge. De fleste andre sier Norway. Eller Norge. Norge? Nø? Nø? Norge alene. Kjellab. Ok, skal vi gå den veien? Ja, ok, det er, skal kanskje ikke. Er det noe... Det var kult å ta en prat med deg. Jo, takk. Takk for at du kom med. Ja, ja, ja. Og folkens, igjen, se her, se her. For dem som ikke så starten, se her. Her har vi. Vi har fått med oss litt kule merch. Han blir din hvis du smisker heftig. Hvis du smisker heftig med oss og han. Oh, ja. Vi setter opp noen kule konkurranser til... Jeg tror ikke det blir så kule konkurranser. Det blir konkurranser. Giveaways. Folk skal få kule t-skjorter. Ja, det. Og kule EP. Premier. Kule premier. I vår helt ordinære konkurranse. Da har vi en. Da har du det. Da har du premissene. Ja, moro, moro. Har du noen siste ord som vi bruker å si til, til våre gjester? Jeg har en fun fact, da. Ja, du har en fun fact. Ja. Vi har felles venner. Har vi det? Du har vært på Facebook og snoket. Yes, jeg var der. Kjenner jo Christer Jensen. Ja. Yes. Så jeg måtte spørre, ja, hvem er han her nå? Og da fikk jeg bare vite at han jobbet som kokk etter andre sted. Det var en trivelig type. Så tenkte jeg, flott, da hører vi om han kan bli med. Så skjedde jeg til Christer der også, som faktisk godkjente jeg. Jo. Ja, det var kvalitetskontroll. Yes. Det er liksom vår kvalitetskontroll vi ser om vi har felles venner på... Ja, det spørs jo hvilken venn vi har felles da. Det er jo ikke... Ja, han er artig type. Ja, han er det. Han er det. Han er faktisk jækla artig. Han er litt drøy humor, han liker jeg. Ja, nydelig. Er du kokk også? Ja, utdannet. Utdannet kokk. Det er derfor han er i Norges største kjøttdisk. Jeg skjønner det. Nå begynner brikkene å lande her.
Men du kan jo kjøre tidens greie da. Ja. Pendrop og greier. Pendrop. Det må jo være verdens beste gig, det. Du svir noe mat på, på starten, og så går du og riffer opp noen noe låter under middagen, og du kan jo servere en hel aften til hvem som helst, du. Ja, ja. Ikke noe problem der. Nei. Spiller du sånn akustisk og, og sånn for deg selv også, eller? Nei. Du må ha gutta på. Jeg må ha gutta på nakken. Ja, det høres bra ut. Nei, men da hører jeg fra deg når dere ut på veien, ja. Uansett. Og tusen takk for at du kom igjen. Tusen takk. Utrolig bra. Så kjører vi konkurranse. Sjekk oss ut på Instagram, Facebook, YouTube. Vi på, hvor vi henne? Google Podcast og iTunes og overalt. Der du hører musikk! Ja, vi må line det opp. Stemmen, Der du hører din podcast. Og ikke nok med det. Vi ser også video på YouTube hver fredag. Nei, jeg skal ikke gjøre slutt. Åh, går som å være. Nei, vet du hva? Vi kjører en aldri så liten en. Så, takk for oss. Adjø. Ha det. Ha det. Hei då.